skjegget en ekstremt stor plass i motebildet. Jeg har hatt mange forskjellige skjeggstiler. Den jeg har nå vel den jeg har vært mest fornøyd med over lang tid. Men jeg har hatt, for eksempel så har jeg hatt lemmibart, og så har jeg hatt bare bart. Bare en sånn Humper Bogart-bart. Det var kanskje ikke så veldig tid. Så jeg har hatt fippskjegg og bart, og bare fippskjegg. Helskjegg. Så kanskje litt vel skruffet på meg. Prøv kanskje å vokse ut skjegget noen dager, og så ser man hvor skjegget kommer ut. Og så prøv å ta bort skjegget på et annet sted enn du har gjort en annen dag, så får du et helt annet uttrykk.